det er jo illevarslende, det er alvorlig når vi både har en bombeeksplosjon I regjeringskvartalet og har skyting og altså mennesker som rammet på en politisk ungdomsleir. Da det noe veldig, veldig galt som I ferd med å skje. Kjære venner, I år det 10 år siden 69 mennesker ble drept på øya vår, og 8 mennesker ble drept I regjeringskvartalet. 10 år siden vi mistet partikamerater, venner, søsken, barn. De blir aldri eldre enn de var 22. juli 2011. De vil for alltid være 15, 18, 22 år. For alltid akkurat ha startet på videregående, akkurat fullført fagbrevet, akkurat tatt lappen, akkurat fått sin første kjæreste. Vi får aldri vite hvem de ville vært I dag. Aldri sitte rundt middagsbordene deres og diskutert aktuelle saker. Aldri vite hvordan de ville tenkt, drømt, levd livene sine. Mange av dere kjente dem. Men andre fikk aldri muligheten til å bli kjent med dem. Men det ikke for sent. For gjør jobben med å bli kjent med hvem de var. Fortell historien om dem. Minnes dem. De fleste husker godt hva de gjorde 22. juli 2011. Noen var på hytta, på ferie, og noen var I Oslo da bomba smalt. Noen var på jobb for demokratiet. Andre av oss var på sommerleir. Nå kommer generasjonene inn I klasserommene, inn I byene, inn I Arbeiderpartiet, som kanskje har få eller ingen egne minner om 22. juli. Da det vi som må fortelle historien. Og jeg blir så imponert over AUF-erne, som aldri glemmer selv om mange av dem var for ung til å huske, som kjemper videre for det de trodde på, og som holder fast I troa om at en bedre verden mulig. Kjære kamerater, 10 år etterpå så vet vi at kampen mot hatet ikke vunnet. Det var et målrettet politisk angrep rettet mot regjeringskvartalet, mot Arbeiderpartiet, og mot AUF-ere på sommerleir. Et angrep planlagt og drevet fram av hat. Hat mot mangfoldet. Hat mot likestillingen. Hat mot fellesskapet vårt. Og likevel så snakker vi som om det var en hendelse. Som om det var noe som skjedde. Og ikke akkurat det det var. Et hat som hadde fått vokse opp I våre klasserom. I våre nabolag, I vårt samfunn. Og historien om 22. juli, det startet ikke, og det stoppet ikke den dagen. Det historien om rasisme, om høyreekstremisme I Norge. Det historien om rasismen som drept Benjamin, som drept vennene våre, og som drept Johanne og angrep Al-Noor-moskeen I 2019. I rosetogene så lovte vi hverandre aldri mer 22. juli. Og vi visste allerede da vi lovet det, at det ikke ville bli lett. At det var noe av det vanskeligste vi skulle gjennom, og at det kom til å bli en tøff oppgave. Men vi visste også at det var viktig. Livsviktig. Og skal vi holde det løftet, så vi nødt til å ta oppgjøret med de ekstreme kreftene. For beredskap, det mer enn politi,
Det mer enn sperringer. Beredskap vi mennesker som sammen står opp mot urett. Det fellesskapet vårt. Det diskusjonene vi har. Det å lære av vår egen historie. Og hver eneste dag det her året, så skal vi minne om hva som skjedde. For vi må ta det her oppgjøret. Hvis vi med full styrke skal kunne si aldri mer Benjamin, aldri mer 22. juli, aldri mer Johanne. Kjære venner, jeg tror i mange med likhet med meg synes det var vanskelig å snakke om 22. juli tida etterpå. Det var vondt og vanskelig fordi det var personlig, fordi det var nært, og fordi man var redd for at det var det eneste folk skulle se når de så det. Redd for at det skulle det som menneske. Og sånn tror jeg kanskje vi hatt det litt som partiet. Det har vært vondt og vanskelig. Fordi det var et angrep på oss. På hvem vi er. På våre verdier. Og det gjør vondt å snakke om. Og det kan også være skummelt. Fordi vi vet at hatet fortsatt finnes der ute. Men 10 år etterpå så er så vi nødt til å snakke om det. For hvis ikke vi gjør det, så har tida visst at det er nei, men ingen andre som kommer til å gjøre det. I tida etter 22. juli så var det riktig å si at det var et angrep på alle. For det opplevdes som et angrep på dem som fikk naboene sine hjem fra Utøya. På landet vårt, på fellesskapet og på demokratiet. Men i årene etterpå så mistet vi kanskje noe av ærligheten om at det var et målrettet og politisk angrep. Mot AUF, mot Arbeiderpartiet, mot arbeiderbevegelsen. Vi trenger et politisk oppgjør etter 22. juli. Et oppgjør mot hatet, mot det som truer mangfoldet, fellesskapet og limet i samfunnet vårt. For 10 år etter så har vi sett at de høyreekstreme kreftene er mer organisert. Hva som greit å si i samfunnsdebatten har flyttet seg. Og et politisk oppgjør, det betyr ikke at vi samles på valen en gang for alle, og så tar vi oppgjøret. Det må kjempes hver eneste dag. Og det begynner med så mange andre kamper her hos oss, her i arbeiderbevegelsen. Og vi starter det også i dag med å ha denne sendingen i forbindelse med at det er 10 år siden 22. juli i år. Og mange spør meg hva skal oppgjøret være. Oppgjøret det er alt fra det helt nære, samtalene vi har rundt middagsbordet, sette en stopper for det som er ugreit å si, til beredskapen mot ekstremisme, at vi unngår at i fellesskapet vårt så er det mulig å utvikle så ekstreme holdninger, til kunnskapen om hatet. Og det håper jeg vi alle skal få litt mer av i dag. Vi skal straks starte i gang med hele programmet, men for meg så er det en viktig beskjed til alle oss som kjenner oss hjem i Arbeiderpartiet. Tida for berøringsangst over. Nå er tida for motet, tida for å våge, tida for å kjempe mot og kjempe for det samfunnet vi ønsker oss. Det er tida for alle oss som bærer en drøm om en bedre verden. Fordi vi vet det starter med oss. Da vi løftet rosene våre og lovte hverandre aldri mer 22. juli, så lovte vi hverandre også å hver eneste dag ta kampen på vegne av alle dem som ikke hadde mulighet lenger. Og det løftet skal vi holde i år, og i alle årene som kommer. Tusen takk. Da er vi så heldige at vi har fått besøk av Tonje Brenna, som er fylkesrådsleder i Viken, og som var generalsekretær i AUF i 2011, som skal snakke om at det er både 20 år siden drapet på Benjamin Hermansen, og 10 år siden 22. juli. Vær så god, Tonje. Tusen takk, Astrid. Noen fremstiller høyreekstremisme i Norge som et blaff eller som tilfeldigheter. At hendelsene er løsrevne og enestående og ikke motivert av politiske holdninger. Det er feil.
Jeg født I 1987. I løpet av de 33 årene jeg har levd, har det vært minst 15 volder utført av høyreekstreme eller høyreradikale gjerningsmenn I Norge. Flere av dem med dødelig utfall for de som ble angrepet. Det ikke tilfeldig. Det ikke et blaff. Det systematisk, og det over tid. Og det et angrep, og det angrep motivert av et syn på mennesker som helt forkastelig. Min generasjon har vokst opp med høyreekstrem vold som en del av vårt samfunn. Likevel omtales det sjelden som det. I 2008 ble en norsk-somalsk mann drept av nynazister. Det omtales som før. 22. juli 2011 ble 77 mennesker drept av en høyreekstrem terrorist. Det omtales gjerne som en katastrofe eller en hendelse. I 2015 ble et hotell på Linnås påtent av to menn som var imot at det skulle etableres som asylmottak. I dag omtales det som en brann. Nesten aldri nevnes motivasjonen for de som tente på. Hvordan vi snakker om denne volden betyr noe. Det at det sies høyt at det motivert av høyreekstremt tankegods betyr noe. Det betyr noe fordi det plasserer ansvar og motivasjon for det som allerede har skjedd. Og det betyr noe fordi vi motivasjon for det som allerede har skjedd. Og det betyr noe fordi vi som samfunn og fellesskap må være enige om hva som problemet, og hva vi skal passe oss for. Det ikke vanntette skott mellom folk I Norge, heldigvis. Men det betyr også at de ekstreme holdningene ikke blir isolert. De påvirker oss, og de kryper inn I vår daglige tale. Grensene for hva som greit å si flyttes stadig, og gir næring til de som mottagelige for å tro både på konspirasjonsteorier og fremmedfrykt. Det betyr noe når statsråder advarer mot svenske tilstander eller påstår at flyktninger bæres til Europa på gullstol. Det betyr noe når det politiske ordskiftet om inkludering av ulike minoriteter I Norge bærer preg av fordommer og dystre fremtidsbilder. Og det betyr noe når landets øverste politiske leder, statsministeren, ikke korrigerer, men lar det stå uimotsagt. Den politiske debatten blir tøffere. Retorikk som tilhører yttre høyre har fått stadig sterkere fotfeste I de etablerte partiene på høyresiden. Og det påvirker selvfølgelig også hvor den politiske diskusjonen føres, men aller viktigst, det påvirker hvordan vi alle snakker til og om hverandre. Ordene våre og handlingene våre lever side om side. De ordene vi bruker påvirker handlingene våre, og de påvirker andres handlinger. Det ikke sjelden jeg leser folk skriver på nett at det ikke var riktig av Breivik å drepe barn, men at de likevel helt enige I hans holdninger. Det nedslående, det farlig, og det dessverre akkurat som forventet. En januarkveld for 20 år siden ble Benjamin Hermansen drept utenfor blokka der jeg vokste opp på Holmlia I Oslo. Benjamin var en blid gutt med livet foran seg. Han ble drept fordi noen mente han hadde feil hudfarge. I dommen fra Borgarting lagmannsrett står det. Drapet var uprovosert og rasistisk motivert. Benjamin Hermansen ble stukket med kniv I brystet, ryggen og høyre overarm. Knivstikket I brystet gikk inn I hjertet hans. Han døde av forblødning. Klarere kan det knapt skrives. Norge reagerte med et felles rungende nei til all rasisme. Vi gikk I fakkeltog, og innsatsen mot de høyreekstreme miljøene ble skjerpet. Året etter drapet på Benjamin begynte Breivik å skrive på sitt manifest. Sommeren 9 år etter manifestet ferdig, og jeg en av de mange som på Utøya. Når vi blir evakuert fra øya, vet vi ikke hvem gjerningspersonen Vi vet ikke om det en, om det flere, om det en gruppe eller et enkelt menneske som står bak. Men mens vi blir evakuert fra den største terrorhendelsen I Norge I fredstid, vi opptatt av hvor ulikt Norge vil reagere, avhengig av om det en innvandrer eller en nordmann som står bak. Før vi vet noe som helst om gjerningspersonen, det det vi opptatt av. Hvor viktig hudfargen blir for Norges reaksjon. Så skulle det vise seg at han var norsk. Han var ikke utlending eller islamsk terrorist. Han var heller ikke en del av en nynazistisk gjeng med kjennetegn sånn som gutta I Boot Boys hadde I sin tid. Han var en av oss. Han så ut som oss. Han snakket som oss. Han hadde samme bakgrunn som oss.
Og derfor var det kanskje ekstra vanskelig og smertefullt å få øye på motivasjonen og formålet med det hele. Det ble begynnelsen på måneder og år med diskusjon om gjerningsmannens psykiske helse. Der vi etter drapet på Benjamin sa nei til all rasisme, førte terroren 22. juli til en debatt om psykiatri. 10 år skiller de to hendelsene. Tankegodset bak det samme. Vår reaksjon var helt ulik. Den nynazistiske bølgen på 90-tallet var preget av unge folk som hadde felles symboler og kledde seg likt. Og de var løst organisert. Bootboys-miljøet Benjamins drapsmenn var del av, var et miljø av folk som mente det samme, men som ikke var en del av en organisasjon i tradisjonell forstand. I dag har nynazismen en annen form. Breivik kunne for 10 år siden finne fellesskap med andre nynazister og høyreekstreme på nett. I dag finnes det nasjonale nynazistiske organisasjoner med tydelige strukturer og ledere. Mange av de samarbeider med meningsfeller i andre land. I dag består en del nynazistiske miljøer av ressurssterke folk med livsfarlige ideer. I tillegg de bedre organisert enn før. Det alvoret har ikke vi tatt innover oss. De første kullene som ikke var født i 2011 har for lengst begynt på skolen. Og det har gått 20 år siden Benjamin ble drept. Likevel det vanskelig å snakke om rasisme og høyreekstreme holdninger i Norge. Debatten har beveget seg i en retning som gjør at det mer kontroversielt å påpeke at noe rasistisk enn å være rasist eller si noe rasistisk selv. Etter drapet på Benjamin. Etter 77 mennesker ble brutalt drept 22. juli 2011. Etter Donald Trump, etter Vigrid, etter fremvekst av høyreekstreme miljøer og partier over hele verden. Etter sosiale medier har tatt fra oss alle former for alminnelig høflighet i kommentarfeltene. Etter Manshaus-drap og angrep på moskeen i Bærum. Etter alt dette det likevel kontroversielt å påpeke at rasisme finnes, og det nesten ikke til å tro. Det bare vi som kan gjøre noe med det. Vi har nok av holdepunkter for å si at høyreekstreme holdninger finnes. Vi vet at mennesker utsettes for rasisme i Norge hver eneste dag. Og vi vet at folk blir plaget, hetsa og til og med drept i dette landet på grunn av hudfargen sin. Derfor dette seminaret så viktig, fordi vi bidrar til å sette rasisme og høyreekstreme holdninger på dagsorden. Tusen takk for oppmerksomheten. Hei alle sammen. Takk for at jeg fikk snakke til dere om et veldig viktig tema, nemlig det konspirasjonsteoretiske Arbeiderpartihatet. Mitt navn Terje Embland, jeg forsker på Holocaust-senteret, hvor jeg til daglig jobber med fascismehistorie, antisemitismens historie, norsk okkupasjonshistorie, og i den sammenhengen så jo også konspirasjonsteorier veldig viktige. Jeg har også skrevet en bok sammen med en kollega Asbjørn Dyredal, som en introduksjon til hva konspirasjonsteorier hvorfor noen tror på det, og hvorfor de farlige. I dag skal vi snakke om et helt spesiell og utbredt konspirasjonsteori, nemlig konspirasjonsteoriene knyttet til Arbeiderpartiet. Og da begynner vi med Anders Behring Breivik. I hans kompendium, The Declaration of European Independence, så innleder han med å skrive: Multikulturalismen, kulturmarxisme, politisk korrekthet som du kanskje vet, roden til den pågående islamiseringen av Europa. Dette kompendiet presenterer løsningen og forklaringen nøyaktig hva som kreves av hver og en av oss i de kommende 10 år. Og så begynner han å forklare i detalj hvordan han planlegger sin groteske massedrap. Men det den delen han har skrevet selv. Resten av hans kompendium det han hentet fra høyreradikale og islamofobe nettsteder, og sakset inn og klippet sammen. Og han hadde mye å øse av. Fordi hatet mot den politiske eliten som har alliert seg med muslimene for å islamisere Europa, det var utbredt på Breiviks tid. I Norge fikk dette hatet en helt spesiell karakter, nemlig rettet mot Arbeiderpartiet. Og det var det som bestemte Breiviks målutvelgelse, det det som bestemte hvem han ville ramme, nemlig AUF og Utøya. Så kan vi dessverre konstatere at etter Breivik
så hadde vi jo trodd at vi skulle få et oppgjør med dette, Arbeiderpartiet hadde. Men I realiteten så har det bare blitt verre etter det. De siste 10 årene så har dette spredt seg på nettsteder, på Facebook-steder, overalt, sånn at I dag det konspirasjonsteoretiske Arbeiderpartiet enda mer utbredt og like voldsoppfordrende og like intenst som det var før Breivik. Dette må vi finne ut av. Vi må finne ut av hva går dette ut på, hva dreier det seg om. Dagbladet oppsummerer det på denne måten her. Skikanøs ordbruk og knallhard kritikk rammer meningsytrere og politikere av alle farger. Men hatet mot Arbeiderpartiet I en helt egen klasse. Ingen andre partier anklages på samme måte for metodisk og med overlegg å ha begått en forbrytelse mot det norske folk gjennom 10 år, skriver Dagbladet. I realiteten så denne anklagen mot Arbeiderpartiet mye eldre enn 10 år gammel. Den kommer helt fra mellomkrigstiden av, og det skal jeg komme så vidt inn på litt senere. Men hvordan skal vi da gripe an denne saken? Vel, først må vi jo finne ut av hva konspirasjonsteorier Jeg skal gi en kort innføring hva det for noe. Og så det en spesiell underkategori, kan man si, av konspirasjonsteorier, som heter subversjonsmyter. Og det denne typen konspirasjonsteorier som spesielt aktuell når det gjelder det konspiratoriske Arbeiderpartiet. Så skal jeg si litt om karakteren av det. Hva selve grunnstrukturen I det konspiratoriske Arbeiderpartiet? Og så skal jeg vise hvordan nettopp sånne, det jeg kaller subversjonsmyter, jeg skal forklare hva det betyr litt senere, noe av det som kan radikalisere folk ute I politisk terror og voldsbruk, mer enn kanskje noen annen form for konspirasjonsteorier. Men ikke bare det. Det konspiratoriske Arbeiderpartiet-hatet, det dukker opp også I mer normal politikk, og ikke bare hos ekstremister og terrorister som Breivik. Og det kommer I form av det jeg vil kalle konspirasjonssnakk og konspirasjonspolitikk. Og jeg skal komme inn på hva jeg mener med det etter hvert. Og så må vi jo avslutningsvis egentlig spørre oss, hva det vi kan gjøre med dette? Hvordan kan vi bekjempe dette? Jeg vil begynne et helt annet sted enn med Arbeiderpartiet, nemlig med stormingen av kongressen 6. januar I år. Veldig mange av de som var med på denne stormingen, de var tilhengere av en konspirasjonsteori som heter QAnon. Det et nettfenomen som veldig mange av Trumps tilhengere støtter. Og forestillingen her at den politiske, liberale eliten I det demokratiske partiet med en slags satanisk, hemmelig kult som offrer småbarn, som misbruker småbarn, som bruker blodet deres som foryngelseskurer. De nærmest vampyrer og demoner og satanister. Dette tror hundretusenvis av amerikanere på, og denne myten det som motiverte for stormingen av kongressen. Det virker jo helt primitivt. Det som å høre et skrekkeventyr om heksa I pepperkakehuset. Men dette faktisk noe som mange, mange amerikanere tror på. Og her kan vi jo se at konspirasjonsteorier kan være livsfarlige. Og en stor utfordring for demokratiet. Konspirasjonsteorier finnes overalt. De finnes I populærkulturen, I filmer, de finnes I konspirasjoner om enkelthendelser, palmedrapet, Lady Dianas død, og så videre, John F. Kennedy. Det finnes konspirasjoner som utpeker forskjellige fiender. En veldig utbredt en på det ytterste høyrefløyen jo den som heter den sionistiske okkupasjonsregjering, forestillingen om at jødene styrer I det skjulte verden, og ansvarlig for alle negative utviklingstrekk I samfunnet. Veldig ofte knyttes dette også til Soros, en jødisk bankmann, som de mener en slags trådtrekker som styrer all denne ondskapen. Det kan være konspirasjonsteorier rundt at de amerikanske myndighetene sto bak angrepet på World Trade Center, og at koronaen en svindel igangsatt av legemiddelindustrien, eller for å implantere hemmelige mikrochips I oss via vaksine, og så videre, og så videre. Dette florerer på nettet. Det bare et tastetrykk unna.
Hva så konspirasjonsteori hvis vi skal definere det? Vel, den enkleste definisjonen troen på at en gruppe individer handler i hemmelighet for å oppnå destruktive mål. Og da det sikkert noen av dere som sier, ja, men det finnes jo. Ja, det finnes. Selvfølgelig det folk som sammensverger seg. Det ganske grunnleggende menneskelig å sammensverge seg, eller så rotte seg sammen mot og med hverandre. Og etterretningsorganisasjoner driver med det. Det blir drevet politikk med illegitime virkemidler hele tiden. Så sånn sett så finnes det konspirasjoner. Men når vi som forsker på konspirasjonsteorier snakker om dette, snakker vi mer om en slags mentalitet, en måte å se på verden på. Og det den vi må ta tak i. Det hva det som ligger til grunn for den? Jo, det mistillit. Det ikke fordi at den enkelte konspirasjonsteorien spesielt overbevisende at folk slutter seg til den, men det fordi at man mener at den offisielle sannhet ikke sann. Alt annet enn den offisielle sannhet sannere, fordi myndighetene, avisene, lyver for oss. I virkeligheten det noe annet som ligger bak. Så det ligger i grunn for all konspirasjonsmentalitet, mistillit. Mistillit til myndigheter, mistillit til offisielle nye informasjonskanaler og så videre. Og det i tillegg til det, så det en måte å se på verden på, som har en slags trosbekjennelse, kan man si. Og den har blitt definert av en amerikansk forsker som heter Michael Barkun, og den sånn. Ingenting tilfeldig. Ingenting hva det utgir seg for, og alt henger sammen. Det denne måten konspirasjonsteoretikerne ser på verden. Hva det så som kjennetegner denne mentaliteten? Ja, her kommer jeg til å bruke noen fremmedord som dekkende for dette, men jeg skal forklare hva det betyr. For det første denne tenkningen intensjonalistisk. Det betyr at det ligger en intensjon bak alle negative utviklingstrekk i samfunnet. Det noen som har villet at det skal være sånn. Det noen som står bak. En konspirasjonsteoretiker klarer ikke å akseptere tilfeldigheter eller systemiske utviklingstrekk eller upersonlige krefter som årsaker til hendelser. Det alltid noen slemme aktører, onde aktører som trekker i trådene og som står bak. Sånn ser en konspirasjonsteoretiker på verden. Det andre at denne tenkningen ekstremt mønsterskrapende. Man aksepterer ikke tilfeldigheter, og man mener at alt henger sammen. Konspirasjonsteoriene ofte lange kjeder av sånne, hvor man har satt sammen ting og mener å se at det et mønster i det. Man leter nærmest febrilsk etter å finne slike mønstre som skal avsløre de hemmelige aktørene som trekker i trådene. Så dette verdensbildet dualistisk. Det betyr at det en absolutt ond sammensvergelse som står imot de gode. Det da selvfølgelig konspirasjonsteoretikerne som har avslørt disse onde aktørene. Og så alle dere andre da, som uvitende og blir manipulert av konspirasjonen. Det svart-hvitt tenkning. Og så den apokalyptisk. Det betyr at konspiratørene akkurat nå i ferd med å få makten. Vi står på kanten av stupet, og det vil ødelegge alt vi holder kjært. Hele den politiske, religiøse og for mange den rasemessige orden i samfunnet vil gå i oppløsning, fordi konspirasjonen i ferd med å vinne. Så vi må handle raskt nå, før det for sent. Det dommedag som venter oss. Og så det noe med måten konspirasjonsteoretikerne resonerer på. Den monologisk. Og hva monologisk? Ja, det i motsetning til dialogisk. Dialogisk, det vil si at man mener at jeg mener noe, du mener noe annet, la oss snakke sammen, kanskje vi kommer frem til noe som enda sannere. Altså en dialogisk måte å se på verden for, for eksempel det som demokratiet bygger på, og det som forskning og vitenskap bygger på, nemlig at man skal diskutere og utprøve, og at i fellesskap når vi større grad av sannhet. Men den monologiske virkelighetsbildet som konspirasjonsteoretikerne har, den lukket. Den selvrefererende. Man lukker seg inn i et selvrefererende univers, hvor man bare refererer til andre konspirasjonsteorier, hvor man dikter opp fakta for å få dem til å stemme med teoriene, og så det ofte bruk av veldig sirkulære argumenter.
når jeg spør en konspirasjonsteoretiker om hvorfor har du ikke, ja, men det finnes jo ikke noe bevis for din teori. Hva det bevis for? Jo, det for ham beviset for at konspirasjon så mektig at de kan skjule alle bevis. Man kan altså på ingen måte resonere med et så lukket selvrefererende univers. En annen ting selvfølgelig jo at jeg blir jo anklaget selvfølgelig, jeg jobber på Holocaust-senteret, jeg kjøpt og betalt av jødene, jeg en av konspiratørene, jeg alliert med dem, derfor det ingen grunn til å høre på mine argumenter. Denne måten å lukke seg inn i et selvrefererende univers typisk for konspirasjonsmentaliteten. Så kommer jeg til det som jeg kaller subversjonsmyter, og det her vi kommer inn på etter hvert Arbeiderpartiet. QAnon en subversjonsmyte. Her ser dere et fantastisk bilde av hvordan eliten, Bill Gates, Soros og så videre, Obama, med på å offre barn. Dette spres nå på amerikanske nettsteder. Hva kjernen i en subversjonsmyte? Jo, det troen på at konspiratørene har alliert det midt i samfunnet, som i hemmelighet arbeider for deres destruktive mål. Altså at man har en indre gruppe, en hemmelig elite i samfunnet, som kvislinger, som forrædere, som arbeider for å ødelegge samfunnet på vegne av en ytre trussel. Det en subversjonsmyte. Disse eldgamle. Heksetroen var en subversjonsmyte. Der trodde man at noen mennesker som tilsynelatende var helt vanlige kristne medborgere i middelalderen og den tidlig moderne tids Europa, egentlig hadde forsverget seg til Satan. Jødeforfølgelsen gjennom Europas historie baserte seg på slike subversjonsfantasier. For eksempel at jødene fanget og drepte kristne barn for å bruke blodet deres i hemmelige ritualer, den såkalte blood libel-anklagen. Og den lever faktisk videre, og den lever i nye varianter. QAnon, en av de grunnleggende mytene der, jo hentet direkte fra antisemittisk gammelt tankegods. Ideen om fienden i midten av samfunnet, som egentlig ikke gode samfunnsborgere, men som arbeider i det skjulte for å ødelegge samfunnet, den fikk en helt spesiell variant på begynnelsen av vårt århundre, og særlig etter Første verdenskrig og den russiske revolusjonen, nemlig forestillingen om jødebolsjeviken. Jødebolsjeviken som kom inn i landet og arbeidet for å bolsjevisere, altså for revolusjon og for å ødelegge samfunnet, det ble en slags busemannfigur på den ytterste høyrefløy i norsk og europeisk politikk. Han dukket opp i triviallitteraturene, detektivmagasinet, den ble brukt av nazistene senere, men den forestillingen om disse skjulte fiendene, illoyale borgerne i samfunnets midte, den var også grunnlaget for den store hekseprosessen mot kommunister i USA under McCarthy-tiden. Jødebolsjeviken en veldig potent myte som har blitt brukt systematisk mot venstresiden opp gjennom historien. Og den ble brukt mot Arbeiderpartiet. I mellomkrigstiden så vi selvfølgelig så er den sterkt knyttet til nasjonal samling og denne forestillingen om at Arbeiderpartiet egentlig tjener jødebolsjeviken i Moskva og i det skjulte arbeidet for revolusjon og ødeleggelse av samfunnet. Det var et sentralt element i NS-propaganda, men også på borgerlig side andre steder, så var denne myten veldig utbredt og ble brukt systematisk, både av Høyre, som dere ser her i en valgplakat, hvor man sier at Arbeiderpartiet egentlig redskapet for Trotsky, jødebolsjeviken Trotsky, som hadde asyl i Norge på den tiden. Og den ble brukt av frisinnede venstre, av bondebevegelsen, av bondepartiet, brukte denne forestillingen om jødebolsjeviken og knyttet til Arbeiderpartiet. Så det en lang tradisjon dette konspiratoriske Arbeiderparti-hatet vi ser i dag skriver seg inn i. Hva så kjernen i dette hatet? Jo, for det første, forestillingen om at Arbeiderpartiet skjuler sine egentlige mål. For det andre, at disse hemmelige målene å ødelegge samfunnet.
og innføre en helt ny samfunnsorden, rasere alt som verdifullt ved norsk kultur og religion og alt mulig, det skal ødelegges. Det det som egentlig Arbeiderpartiets hovedmål. Hvorfor gjør de det? Jo, fordi de tjener det som man I denne vokabularet kaller overnasjonale makter. Altså på 30-tallet så var det jo jødebolsjeviken I Moskva som Arbeiderpartiet var lakeier for. I dag det muslimene I veldig stor grad. Arbeiderpartiet har I det hemmelige alliert seg med muslimene for å islamisere samfunnet. Og Arbeiderpartiet benytter politiske metoder som utenfor den vanlige politiske systemet. De benytter seg av stråmenn, av allierte, av tilsynelatende nøytrale institusjoner I samfunnet for å gjennomføre den politikken. Det være seg barnevernet, NAV eller andre, og selvfølgelig NRK. Det redskaper som Arbeiderpartiet bruker for å ødelegge samfunnet. Dette kjernen I subversjonsmyten om Arbeiderpartiet, om kvislingpartiet Arbeiderpartiet, som det gjerne blir kalt. Hva så farlig med det? Jo, jeg sa nettopp kvislingpartiet. Hvis man tror at Norge I ferd med å bli okkupert av en fientlig makt som ødelegger det norske samfunn, og at disse ytre okkupantene har kvislinger allierte I samfunnets midte som vil hjelpe dem. Det jo altså det man hadde når Norge ble okkupert av tyskerne 9. april 1940. Og hva gjorde gode nordmenn da? Jo, man startet motstandskamp. Så hvis man lever I denne forestillingsverden, hvor Arbeiderpartiet et kvislingparti som har alliert seg med muslimene for å islamisere landet, da motstandskamp legitimt. Ja, det faktisk moralsk det eneste riktige å sette I gang motstandskamp mot kvislingene, kvislingpartiet. Og det dette som så livsfarlig med subversjonsmyter. De som stormet kongressen, de følte seg som korsfarere I kamp mot demoner. Anders Behring Breivik trodde også at han drev motstandskamp. Jeg var ekspertvitne under saken mot ham, og en ting som slo meg som var veldig interessant at en av hans helter var motstandsmannen Max Manus. Han så på seg selv som en moderne Max Manus som hadde startet en motstandskamp. Og den største nazistiske gruppen I Norden I dag, den heter også da den nordiske motstandsbevegelsen. Denne mytologien altså kraftig radikaliserende. Den livsfarlig, og den kan forårsake terror og vold. Men det ikke bare der disse mytene spres på de ekstreme, blant ekstremistene, blant terroristene. Konspirasjonsteorier, og I Norge konspirasjonsteorier knyttet til Arbeiderpartiet, de spres på sosiale media, på Facebook-grupper, åpne Facebook-grupper overalt. Men da ikke I form av fullstendig konspirasjonsteorier, men bare det vi kan kalle konspirasjonssnakk. Jeg har arbeidet sammen med en kollega på Holocaust-senteret, Alexa Døving, med en utredningsarbeid for Justisdepartementet om konspirasjonssnakk eller konspirasjonsteorier på skal vi si, den yttre høyre siden I Norges, på nettsider, åpne nettsider og Facebook-kommentarer og så videre. Og det vi fant at det veldig mye av det, men det ikke hele konspirasjonsteorier, for de ofte veldig kompliserte, og folk ikke egentlig interessert I å sette seg inn I detaljene I konspirasjonsteorier. Som jeg sa, så det mistilliten som driver konspirasjonsteoretikerne. Altså man villig til å akseptere uten å se nærmere etter hvilken som helst teori, bare den en alternativ til den offisielle teorien. Hvordan det dette snakket da ytrer seg? Jo, det elementer av konspirasjonsteorier. Antydninger og elementer. Det sånn uforpliktende påstander om, ja, vi vet jo hvem som står bak. Nå det blitt forbudt for oss å servere skinke I barnehagen. Ja, vi vet jo hvem som står bak det. Og så sier de ikke noe mer om hvem det Man antyder hele tiden at det noen som trukket I trådene, og at dette en del av en plan fra noen onde aktører. Og I veldig mange sammenhenger så denne onde aktøren Arbeiderpartiet. Hvilken funksjon har det da?
Jo, det identitetsbekreftet. De som deltar I dette misnøyefellesskapet får bekreftet sin egen identitet. De får bekreftet at å, vi her, vi de som har skjønt hvordan det egentlig henger sammen. Og så hisser man hverandre opp I disse samtalene. Det kan begynne med helt trivielle ting, som skinke I barnehagen, og så I løpet av et par, tre, fire, fem kommentarer så ender opp med, ja, nå det snart en borgerkrig I Norge, nå det på tide å ta frem hagla. Altså dette konspirasjonssnakket radikaliserende på en veldig skremmende måte. Her har vi noen eksempler som dere kanskje ikke får tid til å se på, men her ser man hvordan dette samtalen begynner da med en eller annen triviell ting, og så det sånn aldersgrensen for valg, for eksempel, sånn. Og ja, men det Arbeiderpartiet som står bak, for de skal ha muslimer til å stemme, og I neste valg så det Landsvik å stemme Arbeiderpartiet. Sånn foregår disse opphissede misnøyesamtalene på nettet. Når disse misnøyesamtalene, disse antydningene, hentydningene til de sammensvergelser, kommer ut I det politiske liv og blir brukt av politikere, så blir det man kan kalle konspirasjonspolitikk. Hva det? Jo, det hentydninger om sammensvergelser, antydninger om en ond agenda bak motpartens, den politiske motpartens politikk, og så videre og så videre. Man bruker misnøye og hentydninger til konspirasjonsteorier. Altså, en politolog som heter Alfred Moore har definert det sånn. Med konspirasjonspolitikk menes politisk diskusjon, inkludert spørsmål, utsagn, vitser, anklager, fortellinger, med mere som drevet frem av insinuasjoner om en ondsinnet og skjult intensjonal aktør bak hendelser eller fenomener. Det konspirasjonspolitikk. Og foregår det I Norge? Ja, vi vet at det foregår I Norge. Vi vet det så alt for godt. Det brukes av høyrepopulister, systematisk for å få støtte for sin politikk ved å spille på antydninger om sammensvergelser. Det betyr ikke at disse høyrepopulistene nødvendigvis tror på disse konspirasjonsteoriene. De refererer sjelden til en bestemt konspirasjonsteori. Se bare på hvordan Trumps tweets har vært. Han hentyder til QAnon, han hentyder at Obama egentlig ikke amerikaner og så videre. Men han forplikter seg ikke til en bestemt konspirasjonsteori som man kan stå til ansvar overfor. Det bare, og ikke nødvendigvis slik at disse politikerne tror på disse konspirasjonsteoriene, men de veldig gode til å hisse opp misnøye og skape støtte for sin politikk. Og de brukes altså for å mobilisere mistillit til elitene og til det politiske systemet. For hva populisme? Populisme en form for politikk som setter opp det rene folket mot de korrupte den korrupte eliten. Og selve dynamikken I den populistiske retorikken, den åpner jo opp for konspirasjonsanklager og konspirasjonsteorier. En av de som var, vi fikk jo en veldig heftig debatt her for noen år siden, om Sylvi Listhaug, som hadde postet et meme på nettet, som så sånn ut. Nei, nesten et samlet storting reagerte på dette her og sier at dette konspirasjonsteorier. Og Sylvi Listhaug sa, nei, dette jo ikke konspirasjonsteorier, jeg har jo ikke sagt noe, jeg har ikke antydet noen konspirasjoner her, jeg. Men alle skjønte jo at dette knytter seg til en form for visuelle koder, en viss form for retorikk som peker mot konspirasjonsforestillinger. Visuelt var dette meme nøyaktig likt andre memer som ble brukt på den ytterliggående islamofobe høyresiden. Så det knytter an til en kjent måte å presentere politikken på, og den viser skjult til den såkalte Eurabia-teorien, forestillingen om at vestens eliter har alliert seg med muslimene for å islamisere Europa. Så det ikke noe tvil om at dette meme her knytter seg til et mye større landskap, og slik ble det også lest av mange av Sylvi Listhaugs tilhengere. Nettet ble oversvømt med
konspirasjonsanklager mot Arbeiderpartiet, hatmeldinger og så videre. Så det klart at dette fyret opp, og det var adressert mot nettopp denne subkulturen. Dette et strålende eksempel på hva jeg vil kalle konspirasjonspolitikk. Ja, hva gjør vi med dette her? Det blir jeg jo veldig ofte spurt når jeg snakker om konspirasjonsteorier. Hva skal vi gjøre for å forhindre dette her? Og det jo selvfølgelig slik at vi kan gjøre noe. Politikerne, når de skal gjøre noe, så mener de at skolen skal løse det. Fordi det jo en av de samfunnsfeltene hvor politikerne har mye innflytelse, og dermed det lærerne som skal løse alle problemer. Men problemet med konspirasjonsteorier at da burde vi ha... Altså skal de sette i gang tiltakspakker? Ja, ja, det fint det. Vi skal lære ungdom og kritisk tenkning, nettvett og avsløre det ulogiske i konspirasjonsteoriene og så videre. Det veldig viktig. Men det jo ikke bare der konspirasjonsteorier florerer blant ungdom. Vi burde hatt forskjellige tiltakspakker på eldresenterne også, hvis vi skulle gjennomføre denne politikken. Konspirasjonsteorier minst like utbredt blant eldre som unge. Så hva gjør vi? Utover at vi selvfølgelig skal gjøre ting i skolen for å lære folk kritisk tenkning. Nei, i bunn og grunn handler konspirasjonsteorier om mistillit. Det handler ikke om at de enkelte konspirasjonsteoriene så overbevisende. Heller ikke i alle konspirasjonsteorien om Arbeiderpartiet. Det handler om at folk har en grunnleggende opplevelse av at de blir maktesløse, altså de har en avmaktsfølelse, og denne avmaktsfølelsen den resulterer i mistillit mot politiske eliter, mot samfunns vanlige informasjonskanaler, og så videre. Og hvis vi ikke adresserer denne mistilliten, altså, og den avmaktsfølelsen som ligger bak, så kan vi i siste instans ikke stoppe spredningen av konspirasjonsteorier. Fordi vi må skape tillit for å bekjempe konspirasjonsteorier. Det blir snakket mye om demokratisk underskudd i samfunnet. At vi har et økende demokratisk underskudd, at avstanden mellom det sivile samfunn og de politiske styringseliter blir større og så videre, at folk ikke blir involvert, folk føler ikke at det vedkommer dem lenger. Og så lenge det gapet stort, så det slik at konspirasjonsteoriene, mistilliten, jakten på syndebukker kommer til å fortsette, og en av de viktigste syndebukkene kommer til å være Arbeiderpartiet. Og før eller siden vil det igjen resultere i terror og vold. Så i siste instans så det å bekjempe konspirasjonsteorier et politisk spørsmål. Og jeg vil avslutte med et sitat fra en rapport om konspirasjonstenkning, som jeg synes veldig treffende. Å håndtere konspirasjonsteorier handler ikke så mye om å øke utdannelsesnivået eller å legge frem politiske argumenter, snarere dreier det seg om å skape politiske, økonomiske og sosiale forhold som skaper grunnlag for gjensidig tillit. Og her min oppfordring til dere. Takk. Tusen takk til deg, Terje. Nå skal vi videre i programmet, og da vi så heldige at vi har fått besøk av Katrine Torleifsson, som forsker ved Senteret for ekstremismeforskning. Du skal snakke om fasisme på internett. Vær så god, ordet ditt. Tusen takk. Ja, i dag skal jeg snakke om fasisme på internett. Hva det som kjennetegner dagens høyreekstreme internettkultur? Hva kjennetegner konspirasjonsteorier? Og ikke minst, hvordan kan man forebygge voldelige eskaleringer av internettkultur? Bakgrunnen for det jeg skal snakke om, og hva jeg har forsket på de siste årene, voldelige eskaleringer av digitale subkulturer. I mars 2019 så begikk Brenton Tarrant massedrap på Christchurch, direkte inspirert av Anders Behring Breivik. Dette en ny generasjon høyreekstreme som befinner seg hovedsakelig på nett. Selv om dette enslige aktører, så de ikke alene med ideene sine. Tarrants handlinger, som var direkte inspirert av Breivik, inspirerte da terroraksjoner i USA, også i Norge og i Tyskland.
Samtlige av disse terroristene forhåndsannonserte angrepene sine på såkalte Chan-forum på 8chan og 4chan. Det gir mening å snakke om en slags kjedereaksjon, og ikke kun enkeltstående hendelser i og med at de satt hverandre i sammenheng selv. Dagens høyreekstreme internettkultur er også preget av at aktivister bruker mange plattformer, og det ikke så rart, det gjør mange i den digitale tidsalder. Men vi ser spesielt at visse underforum har fått en stor betydning når det gjelder både rekruttering og spredning av propaganda. Så det jeg skal se nærmere på i dag en plattform som heter 4chan, som ble etablert i 2003 av Christopher Paul. Brukerne tar og migrerer mellom disse plattformene, og de siste årene har vi sett at det har vært et økt omfang av voldelige eskaleringer med kultur som kommer fra 4chan. Hvis vi ser tilbake på Charlottesville i 2017, var det et veldig tydelig eksempel på hvordan aktivister tok og gikk fra data til gata. I 2019 så vi en bølge med såkalt akselerasjonsterrorisme, inspirert av 22. juli-terroristen. I 2020 så vi at det var brukere som migrerte fra et underforum på samme plattform, og benyttet seg av protestene mot pandemi og politivold, såkalte Boogaloo Boys, for å akselerere den innkommende rasekrigen. Og nå i januar 2021 så vi voldelige eskaleringer av konspiratorisk internettkultur, spesielt denne konspirasjonsteorien om QAnon, som har spredt seg globalt, og hvordan den også fikk voldelige konsekvenser med stormingen av kongressen. Så i dag skal jeg se spesielt på et underforum som heter Politisk ukorrekt, og hvor jeg har gjort digitalt feltarbeid for å skjønne mekanismene og driverne, og hvorfor noen unge menn blir tiltrukket av nynazistisk propaganda. Det vi ser at Manshaug, som også ble radikalisert deles på dette forumet, begynte jo å henge her da han var rundt 14-15 år, som mange gjør. Fra 2015 og frem til i dag har vi også sett en nesten dobling i nynazistisk propaganda på denne plattformen. Det som tiltrekker mange at det en anonym plattform, og det muliggjør en global spredning. Så selv om du sitter på gutte- eller jenterommet her i Norge, så opplever du at du har bånd og meningsfellesskap med aktivister og høyreekstreme i andre land. Og brukerne som topper dette forumet spesielt fra USA og Nord-Amerika, men også fra Australia, New Zealand, Skandinavia, andre europeiske land. Så vi ser et globalt medforfatterskap og en global utforming av hatefulle ytringer og propaganda. Propagandaen ofte spillifisert eller utført i memes, det vil si humoristiske vitsetegninger, og de kjennetegnes også, som klassisk fascisme gjør, av en slags dobbelhet, en double speak. Så hatet pakkes inn i ironi, som kan virke tiltrekkende på unge brukere helt ned i 13-årsalder. Så det en rask og enkel måte å forme identitet og også skyve grenser på. Samtidig, hvorfor denne plattformen også tiltrekkende? Og det fordi det et rom for identitet, tilhørighet, vennskap, underholdning og også kreativ internettkultur. I motsetning til klassiske nazistiske organisasjoner med klare hierarkier, med navn, med organisasjoner, møteplikt, her det noe du kan logge deg på, og du kan være anonym, og det tilsynelatende ikke hierarkier, selv om du kan få respons på den propagandaen du produserer. Grensedragning til storsamfunnet utenforstående, det skjer gjennom denne doble humoren, og det skjer gjennom også spillifisering. Så det gir mening å analysere dette som en motkultur mot det de omtaler som progressivt og politisk korrekte storsamfunn og eliteaktører. Før jeg går videre, så vil jeg si to sentrale begreper nettopp dette med lulst, og det å produsere humor og lidelse på andres bekostning. Og så det også med shitposting, å produsere innhold som skal trolle utenforstående og skape bånd til innenforstående. Derfor ser vi også at terroraksjoner inneholder også elementer av både humor, memes og spillifisering, som et ledd i en avhumaniseringsprosess.
I tillegg så dette en plattform for forhandling av identitet og maskulinitet, og måten brukerne glorifiserer terrorhendelser og terrorister på, blir også brukt til å produsere heroisk maskulinitet. Der N da ordet for bruker, og de produserer grenser mot normies, som slang for storsamfunnet. Chad, Virgin, Incel, de drar på terminologi som hentet både fra incel-kultur, det vil si menn som lever ufrivillig bat, fra nynazisme, fra økofascisme, fra spillkultur og populærkultur for øvrig. Så det et ganske kreativt rom, og det tror jeg viktig for i motsetning til klassiske nazistiske organisasjoner med regler, orden og hierarki, så det her et mulighetsrom for også kreativ utførelse. Så radikalisering skjer i en spillramme. Det skjer gjennom humor, og det skjer gjennom kreativitet. Det skjer ofte ved at nyankomne blir introdusert. Kanskje du 13-14 år, det veldig morsomt. Så blir du introdusert til veldig rasistisk humor, og det repeterende. Det kan være om jøder, muslimer, kvinner og andre mål for rasistisk hat, grupper som inngår i fiendebildet, politiske partier, eliteaktører. Og gjennom denne repeterende humoren så blir du gradvis desanitisert til smerten som offrene blir påført. Så det blir en gradvis normalisering av høyreekstrem rasisme og av vold. Og det kan også da virke tiltrekkende på unge som frustrerte og misfornøyde med livet. Og vi ser nå i konteksten av pandemien, så det mange som opplever at de mister kontroll over eget liv og fremtid. Mange som sitter ekstra mye foran skjermene, og mange som føler stort sinne og frustrasjon mot myndigheter og styresmakter. Og det ser vi også i USA, hvordan en del av de som stormet kongressen hadde postet og vært sinne over lang tid og brukte QAnon-konspirasjonsteorien som et påskudd til å begå politisk vold. Terje snakket jo nettopp om hva som kjennetegner konspirasjonsteorier. Det som kjennetegner konspirasjonsteorier i denne plattformen for det første en mistillit til vitenskap, institusjoner og det de omtaler som mainstream media. For å imøtegå det de omtaler som en skjult sannhet, så tar de den røde pillen. Og det vil si at man får en politisk oppvåkning. Du får åpnet øynene til virkeligheten slik det andre slik verden egentlig Og den røde pillen hentet fra en Matrix-film. Jeg har intervjuet aktivister selv som opplever dette også som en kroppslig prosess, at du får en slags ro. Det et veldig forenklet virkelighetsbilde. Du får en orden og kontroll og retning. Og denne røde pillen omtaler du selv som det første skrittet ned i kaninhullet mot radikalisering. Det du gjør at du også da aksepterer konspirasjonsteorien om at det onde eliter og minoriteter som sammen samarbeider for å destruere eller oppnå verdensherredømme eller destruere den hvite rase. Så hovedkonspirasjonsteorien på disse forumene antisemittisk i sin karakter, men siden den fleksibel så kan den innlemme ulike grupper i konspirasjonsteorien. På toppen av flyktningekrisen var det en konspirasjonsteori om at jøder bruker muslimer som biologisk våpen for å destruere den hvite rase. Og nå, med covid-19, så har vi sett at det andre konspirasjonsteorier om at det jøder som bruker viruset som et biologisk våpen for å oppnå verdensherredømme. Så disse konspirasjonsteoriene, den digitale kulturen som rask og har et globalt medforfatterskap, gjør at konspirasjonsteorier følger gamle ekskluderingsgrammatikker, men såpass fleksible at de kan ta i nye elementer. Og George Soros jo også blitt et symbol for mange høyreekstreme, som en som representerer alt det de hater, inkludert globale verdier, multikulturalisme, migrasjon, fri flyt av mennesker. Så han kroppsliggjør deres høyreekstreme antiglobaliseringskritikk. For å gå tilbake til hvordan eklektisk internettkultur også påvirker voldelige eskaleringer og politisk mobilisering, høyreekstrem politisk mobilisering. Ved stormingen av kongressen så fikk denne mannen, QAnon-sjamanen, mye medieoppmerksomhet.
Og han på en måte et eksempel på en hybridkarakter. Han benytter seg både av New Age-spiritualitet, kristen nasjonalisme, og han kom sammen med andre høyre ekstreme aktivister, og også Boogaloo Boys, altså denne terrorbevegelsen jeg snakket om tidligere, som hevder at de kjemper mot en dyp stat, mot en storm. Og vi ser at sentrale politikere, inkludert den avgåtte presidenten i USA, har omfavnet en del av disse konspirasjonsteoriene på nett, retvitret over 200 ganger om at han egentlig kjemper mot en ond, satanistisk stat. Så igjen ser vi hvordan da kultur utformet på internett gjør at ulike aktører kommer sammen fra det organiserte høyreekstreme til det nettbaserte i en slik kritisk hendelse. Hvordan løser de? Vi vet at flere høyreekstreme på nett ser på seg selv som rasekrigere som skal forsvare nasjonen, Vesten, den hvite rase mot den store utskiftningen. Tarrant, som var inspirert av Breivik, har sagt at han vil omfavne infamy og få kjendisstatus for å begå grusomheter. Og en trend som også er fremtredende de siste årene når det gjelder høyreekstrem propaganda og terror, det er spillifisering av vold. Så når du rekrutterer nye høyreekstreme inn i denne verden, så skjer det gjerne gjennom en spillramme. En spillramme som spiller på humor og et språk de allerede kan. Slik som her, en meme som viser grusomhetene på Christchurch. Vi ser også hvordan spillplattformer blir brukt i rekruttering, slik som Roblox, hvor du har nynazistiske organisasjoner som rekrutterer aktivt. Og vi ser også terror utført som skytespill med førstepersonsperspektiv, slik som på Christchurch, og også utnyttelse av teknologi for å livestrømme grusomheten til et publikum, for å få oppmerksomhet og føre propagandaen videre. Spillifisering blir også brukt i å rangere angrepene, en kill count, slik som vi ser her under angrepet i Bærum mot Al-Noor-moskeen. Og ikke minst i rangering av terrorister. Og dette er arven etter Behring Breivik. 10 år etter så blir han brukt og omtalt og glorifisert i disse plattformene som en alfahann, en til etterfølgelse. Og det er selvfølgelig bekymringsverdig, hvordan kan man imøtegå glorifisering og en generasjon som var nesten ikke født da han begikk grusomhetene 22. juli. Helgengjøring, bruk av ikonografi for å glorifisere terrorister er også fremtredende. Så høyreekstrem propaganda går inn i spillrammet, utførelse av terror går i spillrammet og rangering av terrorhendelser går i spillrammet. Så hvordan kan man imøtegå dette fenomenet? Hvordan kan man forebygge og forhindre det neste terrorangrepet? For det første er det å hindre at personer blir radikalisert på internett. Og det er, da må man ta problemene med roten. Altså hvorfor er det noen da unge menn som gjør opprør på denne måten? Og her er det jo mange drivere, både økonomiske, men primært også psykosociale. Og så er det jo det å begrense eksponering for hvit overmaktpropaganda. Det forutsetter også internasjonalt samarbeid, og det forutsetter samarbeid mellom teknologiselskapene. Og så er det kunnskap og demokratisk beredskap. Det er viktig å lytte til bekymringer knyttet til globalisering, men hele tiden imøtegå hatefulle ytringer, konspiratorisk hat, rasistisk propaganda. Og ikke ta det for gitt at nye generasjoner har denne kunnskapen, men hele tiden jobber for beredskap mot hatet. Og så har vi også et ansvar, det vil si politikere og media har et ansvar, når det gjelder å unngå at terroristen oppnår heroisk status, fordi det er det de vil, ha en forlengelse av aksjonen som propaganda. Og så oppdage tegn på voldelig radikalisering. Vi ser selv de som er radikalisert på internett, endrer gjerne atferd, det kan være via skriftlig materiale, eller at de lekker sine planer til omgivelsene. Og så er det også da viktig også i hverdagen og hele tiden utfordre desinformasjon, konspirasjonsteorier og hat når du også hører det selv. Takk for meg.
Tusen hjertelig takk, Katrine, for at du kom hit på seminaret og delte av din kunnskap. Nå skal vi videre og har fått besøk av Ali Esbati, som er riksdagsrepresentant i Sverige. Han var på Utøya 22. juli og skal være med oss digitalt her for å snakke om politiske strategier mot rasisme og høyreekstremisme. Tack för att jag får säga några ord vid det här viktiga seminariet. Och det är ju utan tvekan så att en av vår samtids allra största högerextremismen, både direkt genom att vara genuint livsfarliga strömningar för många människor, men också indirekt genom att omdana hela det politiska landskapet. Jag är också glad över att det här är just Arbetarrörelsens 22 juli-seminarium, därför att det är min fasta övertygelse att det i praxis inte finns någon möjlighet att ha ett effektivt försvar mot högerextremismen utan att arbetarrörelsen har en avgörande roll i det försvaret. Det är begränsat vad man kan säga om de viktigaste politiska strategierna i den här stora kampen på kort tid. Men jag vill gärna säga något om de orden som finns i titeln på inledningen, kunskap, fällskap och solidaritet. Kunskap först då. Jag tror i just det här sammanhanget i alla fall att det är många som känner igen sig att ända sedan terrorattentaten 22 juli så har det varit en rejäl dragkamp om den kollektiva bevisstheten om hur man ska beskriva och hur man ska förstå det som hände. Eller mer specifikt då, om ett uttryckligen politiskt attentat genomfört med politiska mål, rättfärdigat av terroristen, av en sammanhängande politisk världsbild överhuvudtaget ska beskrivas och förstås politiskt eller inte. Och det är ganska speciellt för högerextremismen. För när samfundet till exempel har att göra med islamistisk terrorism så är det ganska självklart att politiska ledare, kommentatorer, säkerhetstjänster anstränger sig för att känna igen de element som gör att människor kan förmå sig att skada eller mörda folk som de inte har något personligt otalt med. Hur motiverar de sina mål inåt och utåt? Vilka ord, metaforer, källor använder de för att konstruera sin världsbild? Vad i den världsbilden är det som kan trigga och urskulda våld eller andra handlingar som truer och begränsar andras frihet? Men det har varit otroligt mycket svårare att göra tillsvarande när det kommer till högerextremismen och rasismen. Till och med när den blommar ut i regelrätt och blodig terror. Det finns väldigt starka mekanismer för att vilja göra den eller de som utför den typen av handlingar, exempelvis 22 juli-terroristen, till en individuell anomali. Och vill man inte hamna där, då behöver man bygga upp och utveckla den kunskapen som kan ge oss en djupare förståelse. Och varför är det viktigt? Jo, dels förstås för att vi som samfund ska kunna minska risken för att liknande saker ska ske igen. Men också för att en sån extrem händelse som 22 juli ger, eller i bästa fall kan ge oss, en inblick i politiska miljöer och processer som fanns där före 22 juli, som finns därefter, som påverkar vårt samfund också alla de dagar de inte leder till massmord. För det är klart att rasismen, kvinnohatet, islamofobin, det är fenomen som gör något med människor varje dag. Som producerar och reproducerar klyftor, främmandegöring, maktlöshet, trakasserier, ofrihet. Anders Behring Breivik satte ihop ett stort manifest eller ett PR-kit innan han gav sig ut på att genomföra sitt korståg. Den världsbilden som han skisserar där, det som ska rättfärdiggöra hans handlingar, den är i väldigt liten grad en produkt av hans personliga kreativitet och fantasi. Det är klippt och klistrat från en existerande politisk miljö där det skrivs böcker, det bloggas, sprids länkar och krigas på kommentarsfält. Det som verkligen har hållit mig i alla fall uppe på nätterna under de snart 10 år som har gått sedan terror på Utöja, det är att tankramarna från den här miljön, de har knappast tryckts tillbaka till periferin. På många sätt är det snarare tvärtom.
När det gäller då den, när det gäller specifikt den islamofobin som nu som då är en röd tråd i Breiviks manifest, då brukar jag ta upp fem idéer eller steg som bär upp den här världsbilden. Ett, att islam inte är att betrakta som en religion utan som en enhetlig ideologi med kulturell och etnisk profil. Som då är en slags antites till allt det västerländska. Det här är för övrigt väldigt likt den antisemitiska synen på judendomen, särskilt under mellankrigstiden. Två, att muslimer, och då handlar det då i praktiken om människor som har sin bakgrund i ett muslimskt dominerat land. Att de då är på ett visst sätt essentiellt, i princip oavsett hur de uppträder, vad de gör. Och då att de är framförallt så att säga, stillastående eller oföränderliga. Tre, att det ingår i det här så att säga, muslimpaketet att vilja erövra, att vilja ta över. Och det här gör att i princip varje handling som en sån person utför kan placeras in i ett sånt ramverk. En kvinna som vill bära hijab, någon som frågar efter halalkött i skolmatsalen eller egentligen att bara finnas till synligt i varje sorts offentlighet, det är då egentligen en form för våldsam jihad. Fyra, att det som pågår är ett krig, en baser, minareter som missiler och viktigast av allt så blir då varje barn som föds till den här miljön en soldat i motståndararmén så länge hon eller han inte aktivt går över till att ta avstånd. Och fem, i det här kriget så är det som i andra krig att de allra värsta, de allra farligaste och föraktliga, det är förrädarna, femtekolonnarna. Därför så är också hatet allra intensivast mot politiskt korrekta akademiker, journalister och politiker, mot feminister som liksom fraterniserar med fienden och därmed förstör den egna sidans motståndskraft. Eller mot exempelvis AFR på sommarläger. Jag skulle önska att jag kunde säga att det här är rena hyperboler och överdrifter, men problemet är ju att det görs politiska utspel en gång i veckan, ibland med artiklar i Norges allra största tidningar, där det är precis den här tankegången eller element av den som vävs in i hur samtidigt beskrivs. Därför så bör det vara en viktig uppgift att känna igen den retoriken och vara medveten om att den helt naturligt, helt logiskt pekar fram mot isolering, diskriminering, förtryck. Men det är klart, det är ingen strategi mot rasism och högerextremism att bara veta saker, utan det behövs mer. Vårt värn är fällskap. Ekonomiska förlorare, så blir de, då blir de rasister, då stormar de Kapitolium. Det är inte så det fungerar, varken i USA eller i Norge. Nästan alltid så utgörs faktiskt kärnan i såna här reaktionära rörelser av ekonomiskt bättre bemedlade personer och grupper. Och ännu oftare så är det så att stödet från i varje fall vissa delar av den ekonomiska eliten är en förutsättning för att de här rörelserna ska växa. Däremot så är det så att i samhället som dras isär, där människors livsvillkor och sociala sfärer divergerar, där de arenor, de institutioner, de sammanhang där folk möts, när de försvinner eller försvagas, då ökar utrymmet för reaktionära krafter att kunna mobilisera människor. Det motsatta har vi också ganska gott om historiska exempel på. När jämlikheten stärks, när det finns en kollektiv upplevelse hos många, att man rör sig framåt tillsammans, då minskar grogrunden för revanschistisk, tillbakablickande högerextremism av olika slag. Men kanske ännu viktigare i den tid av sociala medier och filterbubblor som vi lever i, det är vad vi pratar om, vad vi uppfattar som de mest återkommande problemen i samhället. Och när det kommer till högerpopulistiska och högerradikala rörelser så är det klart att forskningsresultat pekar i flera olika riktningar, men är det någonting som går att säga med ganska stor säkerhet, då är det att de går framåt om samhällsdebatten domineras till sånt som de vill prata om.
kulturella skillnader, brott och straff, fantasier om en guldålder som förstörts av några yttre element, typiskt sett då förstås invandrare och deras politiskt korrekta kumpaner. Det positiva med det här är att motsatsen också gäller, det vill säga om människor i mycket högre grad diskuterar, har politiska konflikter om sådana saker som ekonomi, välfärd, infrastruktur och så vidare, då har de rörelserna vanligtvis svårare att göra sig gällande. Och jag tror verkligen att det är viktigt att förstå att detta är liksom helt centralt i mobiliseringen mot högerpopulismens grepp över samfundet, vilket i sin tur då fungerar som katalysator för ytterligare rasistiska och högerradikala krafter. Det här för mig också till det sista ordet, det som liksom binder ihop solidaritet då. Man kan förklara det ordet på olika sätt, som att se sig själv i andra, fälleskamp för fälles intressen. När vi pratar om det som är värt att försvara, värt att utveckla i vår samfundsmodell, då är solidariteten en absolut kärna. Det är med solidariteten som grundidé som välfärdsordningarna stegvis byggdes ut. Varför ska jag vara med och betala när någon annan är sjuk? Jo, för att alla andra är med och betalar om jag blir sjuk. Varför ska du betala för barnbidrag även om du inte har barn? Jo, för du har nog gamla föräldrar. När de behöver hjälp, då hjälper också barnfamiljerna till. Och i den här processen så vinner vi alla mycket mer än bara den där eventuella utbetalningen. Vi vinner trygghet och fällskap. Solidariteten är också det som är grunden i tariffavtaler. Vi som gör just det här jobbet tillsammans, vi behöver inte hela tiden pressa varandra med sänkt lön eller sämre villkor. Så det är centrala grejer, men inget av det där har någonsin varit självklart eller enkelt. Det har varit resultatet av tjat och av dragkamp. Och när man inte tjatar och inte drar, då blir det andra krafter som flyttar fram positionerna. Det farligaste giftet mot solidariteten har i princip alltid varit utpekandet av någon grupp, gärna en som är extra synlig och som redan har en utsatt position. Och säga att de där, de kan man inte lita på, de kan inte vara med, utan de så hade du haft det lätt och fett. Alternativet till det, och det som då i grunden är och förblir den mest formidabla strategin mot rasism och högerextremism, det är en progressiv rörelse som bygger arenor där det blir mindre viktigt vad du har på dig, vad du äter, vilken gud du tror på eller inte tror på, och mer viktigt vad du gör för att försörja dig, med vem, under vilka villkor. Men för att det ska vara möjligt att göra så, att bygga den rörelsen starkare, då måste den vara en som förstår att det är den som behandlas som jämlik som också kan bli en medkämpe. Jag tänker ibland på en bit av en dialog i den svenska författaren Johannes Anjorus bok De kommer att drunkna i sina mödrars tårar. Det handlar om att göra vissa människor till sådana som det går att säga vad som helst till. Varför då? Därför att då går det också att göra vad som helst mot oss. Kampen för ett rikare och mer rättfärdigt samfund, den behöver föras av rörelser som står upp för att det inte ska gå att göra vad som helst mot vissa av oss. Det är arbetarrörelsens stora uppgift och utfordring. Det är jobbigt att tänka på att det inte är lättare än så. Men det fina är att det är heller inte svårare än så. Tack för ordet. Tusen tack till Ali Esbati. Nästa post på programmet så är jag så heldig att jag har fått med Jonas Gahr Støre, ledare av Arbeiderpartiet, och Hans Christian Gabrielsen, ledare av LO, för att snacka lite om hur vi är 10 år efterpå. Och jag tänkte skulle starta med dig, Jonas. Hur tänker du vi är nu 10 år efter 22 juli? Det blir ett ganska mäktigt år, och jag tror det är bra att vi brukar det runda året som 10-årsjubileet är, eller markeringen då. Låt oss bruka det ordet för att ta på allvar att
det nye generationer som kommer til, som ikke opplevde 22. juli, særlig hos dere I AUF. Og det skjedd noe med samfunnsdebatten, og det skjedd noe med oss. Så dette får vi sikkert, kommer vi sikkert inn på nå, men det jeg opplevde veldig rundt 9-årsmarkeringen, det var en veldig tydelig understreking av at vi må snakke sant om 22. juli, og det som et bollverk mot det vi hørte Katrine og andre si før oss her, at dette må vi omtale med de rette ordene. Vi må, det var jo veldig tydelig med Ina, da, din forgjenger, som sa at fra å ikke ville snakke om at hun var skutt, så forteller hun om det nå. Det det ene, snakke sant. Og det andre dette at 22. juli har vi jobbet med internt I arbeiderbevegelsen. Hvordan skulle vi reagere? Måtte det komme et oppgjøre? Men det vi nå ser og lærer at det må være oppgjør hele tiden. Det er ikke én ting, det er en del av beredskapen til samfunnet mot hat, mot vold og mot denne veldig farlige kryssningen fra holdning inn til handling. Det har skjedde 22. juli, det skjedde med Al-Noor-moskeen, og det mange, mange andre eksempler. Så jeg opplever kanskje at mot 10-årsjubileet så går vi egentlig over fra en tid hvor vi har bearbeidet og tatt imot og vært litt nølende I bevegelsen. Jeg kalte det berøringsangst en tid. Til egentlig å si at ok, nå må vi virkelig ta tak og se alvor I dette og være offensive. Mm. Hans Christian, hva tenker du 10 år etterpå? Jeg veldig enig med Jonas I at det ikke et oppgjør, og så vi ferdig med det. Jeg tror at det flere har vært inne på i programmet tidligere, handler nettopp om det at dette noe man må fortløpende ta tak I. Fordi disse kreftene, de sterke, de ligger under, og de har ligget der lenge, og de kommer til syne I ulike format av karakterer, men de ligger der. Og vi nå i en skjebnetid også med koronapandemien, og de økonomiske, menneskelige konsekvensene den har, med mye ledighet, med økende ulikhet. Så det en veldig avgjørende tid vi befinner oss inne I, og hva vi gjør nå I tiden fremover vil også prege hvordan og hvilke groben den type krefter vil få i tiden som kommer. Så jeg tenker at vi står I en veldig sånn avgjørende tid nå, og gjøre de riktige tingene, få folk I arbeid, bekjempe ulikhet, bekjempe forskjeller, som kanskje noe av det viktigste bolverket mot nettopp denne type krefter som vi ser her. Jeg tror jeg tenkte jo I dagene etter 22. juli, litt sånn håpefull nesten frem mot 10-årsmarkeringen, at da skulle vi være et annet sted, at man kom til å se at det var mindre rasisme, mindre fremmedfrykt, mindre hat, at når det verste hadde skjedd, så skulle det positive som kom ut være at vi skulle være et annet type samfunn. Mm. Og så jeg jo mer usikker I dag på om vi har klart det, men man ser jo at store deler av majoriteten mer enig I et mangfoldig samfunn, mens minoriteten, den sterke minoriteten, har egentlig blitt sterkere og mer organisert, og vi har sett angrep på Al-Noor-moskeen og angrep på kongressen I USA. Hvordan tenker dere vi skal klare å ta det her politiske oppgjøret? Hva det handler om? Altså det, jeg tror det riktig, veldig riktig det du sier nå, at la oss ikke se så mørkt på det, at vi ser at liksom alt går gal vei. Det mange, veldig mange flere som oppmerksomme på det, som markerer mot det, veldig tydelig hvor de I holdninger. Som du sier, holdningen til mangfold jo ikke blitt mer redde og bekymrede og liksom angstbiterske. Tvert imot, det en større åpenhet for det. Det veldig positivt, og det en kraft I det. Men jeg tror for oss som jobber med politikk da, og forlengelsen til det Hans Christian jobber med liksom I det faglige opp mot arbeid, at det en veldig viktig erkjennelse for oss å si at hvor begynner dette? Og det begynner jo, altså jeg tror ikke at noen mennesker født dårlig og andre født bra, men det begynner jo I at de I en livssituasjon hvor, sånn som Katrine Thorleifsson sa, at du legger opp på hverandre, og du tar den der røde pillen til å si at jeg åpen for å se på kreftene mot meg. Du har mistet jobben, du har ikke god bolig, nabolaget forringes, det går gale retningen, og du får dette generasjonen som sier at vi får det dårligere enn foreldrene våre, som jo imot kulturen vår. Mm. Så I hvert fall, la oss være enige om den dimensjonen der, en politikk for rettferdighet, små forskjeller, muligheter til alle, at vi må sette inn kreftene, og som jeg sier, snu brøken fra de 8 årene vi har hatt nå, hvor det stort sett de store pengene gått en annen vei til de som har det ganske greit, til å tette de hullene. Det I hvert fall en veldig viktig forebyggingsstrategi, og jeg tror vi må ha dette inn I beredskapsdiskusjonen, bare for å avslutte på det, fordi
beredskap efter 22. juli blev Gjørv, som handlet om liksom virket telefonnummerne, hvorfor kom ikke gummibåten, altså alle de materielle sidene. Men kommissionen skrev at vi tar ikke utgangspunkt, vi tar ikke opp til vurdering hva motiverte drapet. Det blev det skrevet bøker om, men jeg tror veldig mye av beredskapen mot denne type utviklingstrekk for mig sosialdemokratisk politik. Og så vil jeg bare fort med å si, for vi skal ikke ekskludere, det kan være andre partier som kaller det andre ting, og også opptatt av å forebygge, men dette blir veldig viktig. Mm. Fordi at slipper vi det til, ulikhet gift for omstilling, men det også grobunn for disse tingene som jo teknologien også med å drive. Det må vi også diskutere, hvordan algoritmen og alt dette kommer inn og gir en voldsom kraft. Mm. Hans Christian. Jeg tror også at i en situation da, hvor intolerante krefter, om du vil, er gjerne de som roper høyest og som får mye oppmerksomhet i denne debatten, jamfør det du sier i forhold til hvor vi i dag for 10 år siden, så det, synes jeg, verdt å huske på også at arbeiderbevegelsens verdier fellesskapsverdier i Norge også. Og så lenge vi klarer å inkludere alle i dette solidariske fellesskapet, så kanskje det også en av de viktige medisinene mot nettopp denne utviklingen som vi har sett, og som vi hørte Hanne og andre snakket om. Så jeg finner også, om ikke trøst, så synes jeg det viktig å minne hverandre på, i hvert fall, at dette fellesskapsverdier i Norge, som vi må og har et felles ansvar for å bygge videre på, og sikre og trygge, i møte for eksempel med den situasjonen som pandemien nå har brakt oss opp i. Og da det mange eksempler og mange ting vi må gjøre. Jonas har vært inne på mange knyttet til både beredskapen vår, men jeg vender stadig tilbake til det som utgangspunktet vårt hele tiden, nettopp det at vi har små forskjeller. Ikke sant? Vi har tillit til institusjoner, vi har tillit til hverandre i stort mån i Norge. Altså, disse verdiene, altså, de så uvurderlig viktige at det å bruke all vår politiske kraft og energi på å styrke dem, bygge ned forskjeller, bygge ned ulikhet, få folk i arbeid, det kanskje det viktigste vi gjør i møte med den type intolerante krefter som gjerne nærer på det at nærområdet ikke går i riktig retning, at man ikke har jobb, at man ser at nære mister jobb og så videre. Så det kanskje noe av det viktigste vi må gjøre. Men igjen, viktig å huske på at dette fellesskapsverdier også i Norge, som vi i arbeiderbevegelsen har jobbet frem. Men de består, og klarer vi kun å få sikret dersom vi også inkluderer alle i det solidariske fellesskapet vårt. Dette er kjernen, og så skjer det på en veldig sånn bred arena, for å si det sånn, for det Hans Christian sier, ikke sant? Dette går jo da til utdanningspolitikk, at du blir utdannet til en jobb det mulig å få, at det hele faste stillinger, det et kjempelærrett. Men jeg har lyst på å ta et lite eksempel fra lokalsamfunn som jeg var med på i går, for da var Kamsi, som på lista vår i Oslo sammen med meg, hun nummer to, jeg nummer en, vi var og besøkte Alna-skolen på Furuset. Og det altså et initiativ som tar ungdom inn og gir dem en opplæring til å bli lokale ledere. Og de får trening i en lang rekke ting, blant annet i hvordan de skal se konspirasjonsteorier, alt fra det til hvordan de skal skrive CV'er, til hvordan de skal motivere unge. Og det var spennende å møte og se hvor det 300 over 10 år som har blitt gått gjennom den skolen. Og de har jo da fått et lokalsamfunn de har ansvar for. Så de til stede i lokalsamfunnet, i idrett, i skole, i alt som rundt der, og tar ansvar fordi noe får verdi. Mm. Og jeg tenker noe av det farligste i forhold til unge mennesker de som vokser opp og sier at det ikke noe her som har verdi. Jeg blir ikke sett, jeg utenfor. Mm. Og du går jo ikke rett derfra til at du blir en fare gjennom vold, men det vi ser nå med mediene og med alt det vi har tilgang på, at du blir tilgjengelig. Og det det jeg tenker at det så viktig nå å ha klar over betydningen av hele foreningsliv, idrett, bekymring at idretten ligger nede nå under koronaen. Jeg mener det veldig, veldig urovekkende. Mm. Men alt det som gjør at du får noe som du tror på i livet, som gir mening og som gir deg noe du kan utvikle deg på, det et bolverk mot at vi får rekruttering til dette. Mm. Jeg tror dere har veldig mange viktige poeng i det at noe av det som har vært vanskelig i debatten etterpå jo at det en av oss.
At det har vært en som har vokst opp i nabolaget vårt, i samfunnet vårt, i klasserommet vårt, gått til fellesskolen, som vi også har gjort. Da. Og det har vi jo sett, ikke bare 22. juli, men også Manshaus og angrepet på Al-Noor-moskeen var også en av oss. Og da er det jo også fellesskapet som ikke har klart å fange det opp. Da. Det er det at vi trenger et sterkere fellesskap som fanger opp det mer. Og så tror jeg også at det handler om at du må ha en viss form for ulikhet eller avmaktsfølelse for at du skal kunne tro på den inndelingen også dem. Og litt det samme vi har sett i USA også, at du på en måte har først den store forskjellen, og så har du, så har du en politiker som deler inn i oss og dem med Donald Trump, og så får du handlingene. Og det er jo nettopp det å, ofte når man snakker om et oppgjør, så høres det som man skal sette inn noe som skal funke, eller quick fix her og noe, men det er den langsiktige politiske jobbingen som egentlig vi gjør hver dag. Ja, men det er jo lærdommer å trekke av det. Altså, jeg gikk på samme ungdomsskole som Breivik, men det var jo noen år før. Men jeg kan jo se for meg samme skolelokalene, skolegården og alt som er. Og i hans historie så var det jo historien om at barnevernet var inne og vurderte om dette var en barn som var i ferd med å komme helt på gal kurs allerede som 4-5-åring. Mm. Og vedtok at de ikke skulle gripe inn, men hadde de grept inn så kunne det skjedd noe. Det handler jo om liksom, storsamfunnet. Men jeg tror det du sier er veldig riktig, altså. At det er ikke ett oppgjør, det er ikke en quick fix, det er en del av beredskapen, og jeg tror fortsatt så diskuterer vi beredskap som noe veldig materielt, ikke sant? Er det gjerder, er det beskyttelse, er det nok folk som passer på? Men det å klare å ta inn at beredskapen er deg og meg, og da mener jeg et punkt her, Astrid, er jo vår bevegelses forståelse av oss selv, gitt at vi ble off mål, bombemål. Og det var jo så gjennomtenkt og presist formulert det som skjedde. Og jeg tenker at det har tatt en del tid, og vi er fortsatt i det, og vi har jo bestilt dette bokverket om det, for at vi forstår hva det var, for å bearbeide det, og ikke bli liksom, at han ikke oppnår indirekte det han kunne ønske seg, at vi blir passive, tilbaketrukket og urolige. Vi må på en måte fordøye det, og så må vi stå opp, og så må vi slåss for disse verdiene om rettferdighet, små forskjeller, antirasisme, solidaritet, og bare forstå at det i noen sammenhenger så er det rett og slett det utfordrer folk som kan se oss som en konspirasjon. Derfor er det viktig å forstå det sånn som vi hører på dette seminaret. Ja, til det siste, altså, det er veldig sentralt, fordi husk på at ungdommene som ble drept på Utøya, og som var mål, var jo det i kraft av at de da bar bud om at de skulle være de som skulle ta neste generasjon og de verdiene vi står for inn også i det 21. århundre. Så det beste vi gjør, det er jo nettopp ikke å ta ett oppgjør, men at vi konstant er både på vakt, snakker om det, minner om det, er bevisste alle de tingene som vi har tatt for gitt og tar litt for gitt. Det at vi har høy tillit i Norge. Altså, det er jo ikke en geografisk konstant. Fordi vi bor i Norge, så har vi per definisjon høy tillit til hverandre. Men dette er noe som vi hele tiden må trygge og sikre. Ikke sant? Og da er vi tilbake til litt sånne økonomisk kjedelige begreper, som små økonomiske forskjeller og hvordan vi skal bruke finanspolitikken riktig og så videre. Men det er så viktig det også, i et beredskapsøyemed, at vi har en politikk som er innrettet på nettopp å treffe det som Jonas også snakker om her, at vi har en offentlig sektor som er godt finansiert, som bidrar til utjevning, men som også er der for, i en beredskapssituasjon, fange opp urovekkende ting på et tidlig tidspunkt, og at vi i det hele tatt har en bred bevissthet rundt det. Og husk at det hatet som kom til uttrykk gjennom denne terroraksjonen, var jo nettopp fordi man hadde en så sterk antipati og hat mot det arbeiderbevegelsen sto for, og disse forskjellene. Men før det så var det altså en lang rekke ting som hadde ført frem til konklusjonen, og det er det vi også har hørt veldig godt beskrevet her, dessverre, hvordan man nører opp under for å finne fiendebilder, for å finne skyld, for å finne årsak til hvorfor du eller vi har det som vi har. Og jeg tenker at vår bevegelse, det at vi klarer å inkludere, at vi har en solidarisk fellesskapspolitikk, er det beste botemiddelet mot å
få mer næring til den type ideologi. Så det er både de lange politiske linjene som handler om det egentlig arbeidervegelsen alltid har kjempet for, da. At fellesskapet skal være så stort at alle får muligheter i livene sine. Men det er jo noen ting man kan gjøre på litt kortere sikt. Da. Kutte støtten til Human Rights Service. Nå er det veldig bra at man får en læreplan om 22. juli, at nye generasjoner får lært om det, tatt vare på de synlige sporene. Så det blir jo en dualitet i politikken mellom det som er det samfunnet som vi hele tiden må jobbe for, og også de litt korte tingene som handler om her og nå. Ja. Men det er du som styrer samtalen, men jeg har lyst på å spørre deg, for at, det er jo sannsynlig, Astrid, at du er den siste AUF-lederen som opplevde 22. juli. Mm. Og de som kommer nå, når jeg er på Utøya, så blir jeg ofte minnet på å huske på at det er unge mennesker som er her. Og vi står og snakker og holder innlegg, at vi kan ikke holde innlegg som i stortingssalen, for vi skal snakke også med unge mennesker, men hvordan tenker dere, jeg vet jo at dere har tenkt mye på det, hvordan tar dere imot unge mennesker, hvordan i starten var dere opptatt av å unngå et A- og B-lag mellom de som hadde opplevd og ikke opplevd. Nå vil det jo bli stort sett bare de som ikke har opplevd, og samtidig skal dere eie det. Så jeg tror at i starten så var det, det var ikke sånn at man tenkte at man ikke skulle snakke om 22. juli, for man snakket om det utad. AUF har alltid vært veldig dyktig til å løfte 22. juli og stått i mange kamper der også, men internt når jeg kom hjem til Møre og Romsdal, og når Gaute, min nestleder, kom hjem til Trøndelag og alle rundt omkring, så ble man veldig redd for det der A- og B-laget, at man ikke skulle være en gjeng som snakket om 22. juli, og at AUF ikke også bare skulle være mørke. Da. Du skulle kunne komme inn der og være opptatt av skateparken, eller fjerne eksamen, eller alle de tingene, eller klimakrisa. Og da gikk det kanskje en tid der vi etter noen år så at vi snakket for lite om det, og at de generasjonene som kom inn i AUF, de hadde få eller ingen egne minner om 22. juli. Og husker kanskje ikke at grunnen til at man angrep Høyblokka var fordi at det var det statsministeren i Norge satt, som var fra Arbeiderpartiet. Så jeg føler på et veldig sånn ansvar for at den historien vi er med på å skrive i dag, både i AUF, i Arbeiderpartiet og LO, det er jo historien den dagen. Det er ingen i Arbeiderpartiet heller som husker den dagen, eller i LO. Og det kan føles lenge til, men plutselig så står man der. Generasjonen fra krigen er bort nå, og da må man ha gjort den jobben for at den historien skal huskes ærlig da, og sant, som det du måtte si, Jons. Ja, det er veldig, fordi 10 år, altså, jeg, og jo eldre det blir, jo fortere går jo tiden. Så 10 år er jo, jeg synes det er bare veldig, veldig kort tid siden, men det er jo i unge menneskers liv spesielt, så er jo det en evighet, ikke sant? Husk på det, 10 år er altså en evighet. Og det er nok, som dere var inne på i starten, altså denne lille denne berøringsangsten som du kalte det, Jonas, den har jo ligget der, og det er selvfølgelig veldig viktig det du sier, at man nå må være tydelig i forhold til kommunikasjonen sin, at man inkluderer, forteller at man, dette er også en viktig del av historien, og det at man nå dokumenterer, får fram historien på en måte nå i dette året da, er viktig. Så jeg tror det er avgjørende at vi også fra arbeiderbevegelsen i stort forteller om altså, hvordan arbeiderbevegelsens verdier nå har blitt fellesskapets verdier også i stort, egentlig. Men nå skjer jo veldig mye på denne da, ikke sant? Av foring av informasjon, hva er sant og ikke sant. Og jeg tenker på alle de gangene i dette 10-året hvor vi har sagt det at du har hørt disse oppslagene at det er godt terroren ikke har kommet til Norge. Det har vært eksplosjoner i Bryssel og i Stockholm og andre steder, men vi har sluppet det. Og så det har vært noen sånne ganske opprørende runder. Jeg husker jeg var på Dagsrevyen en gang og kommenterte et av disse angrepene i Paris, tror jeg, og måtte si at jo, men det er jo feil. Men man har sett på 22. juli som en sånn slags ulykke, en parentes. Og det er den vonde historien at Åsne Seierstedt kalte det jo en av oss. Og det ligger veldig mye i den titelen. Så jeg tror vi også må våge å gå inn og se på. Og det har vi jo hørt her på dette seminaret, da, konspirasjonsteoriene, arbeiderbevegelsen, altså vi er jo blitt assosiert med alle destruktive krefter man kunne forestille seg koblet til oss. Og det krever litt sånn rak i ryggen til å avvise det, altså stå imot det, og ikke bli liksom krummer, liksom bli redd for det. Og nå går vi inn i et 10 år hvor vi skal også gjennom veldig store endringer, og endringer er skremmende, ikke sant? Ny teknologi, vi skal kutte utslipp, vi kommer til å endre på mange ting, det å klare å beholde den tryggheten, og det er som Hans Christian bare gjentar, altså vi må være i øyehøyde med hverandre, vi må bevare det samholdet, jeg tror det er et av de viktigste bolverkene, og så må vi vite hvordan vi
danner motil mot alt det som sprer seg på nettet, som på en helt annen måte enn det var før. Nå blir jo disse holdningene, og det sa jo Katrine Thorleifsen også, blir jo nærmest rekruttert via algoritmer, og de kan vi ikke intervjue eller stille ansvarlig, for de bare skjer der ute, og det er nytt, og det er ganske skremmende. Og så er det jo noe med at vi også, som du har sagt før, Jonas, vi må ha selvtillit på å stå i de kampene, eller ikke selvtillit, men mot det, eller tryggheten i det. For det har jo vært et par runder der man har, og ofte for min del, der man gruer seg veldig til å si noe, og så sier man det høyt i samfunnsdebatten, og så kommer det rett tilbake med 22. julekortet. Og det folk kanskje ikke tenker på, at man har grudd seg veldig lenge og lurt på om man skal si det, fordi det er vanskelig å snakke om 22. juli, for det er så nært, og det handler om både personlige traumer, og så handler det også om et traume for hele organisasjonene våre. Så det er det at vi må tydeligere si fra å stå i det også, og ha den tryggheten. Men da tror jeg det er sånn, noe sånn helt elementært, det erfarer jeg i hvert fall, at den tryggheten da, det er at jeg kan få en sms fra Hans Christian som sier at nå ser jeg at det er tøft, vi støtter deg. Eller at jeg kan få det fra Astrid. Altså det er det rent menneskelige, for du blir stående i ting som kan være, du har en litt sånn ansiktsløs motstander. Men jeg tror det er viktig opp mot den 10-årsmarkeringen, og det vet jeg AUF jobber med, og vi jobber med i Arbeiderpartiet også, å ha denne type markeringer som også er faglig sterke, så vi blir trygge til å vite hva dette handler om, og at altså vi som jeg pleier å si at det er egentlig enkelt for Hans Christian og meg, vi er betalt for å gå på jobben hver dag, og vi sitter noen 100 meter fra hverandre og kan snakke sammen, men alle de ute som har politikk som noe de driver med i tillegg, ungdom som er engasjert på skolen, på lærestedene sine, de må også få trygghet til dette og vite hvor viktig det er, fordi at hvis vi skal gjøre dette til en del av samfunnsberedskapen, så er det jo summen av alle som virkelig teller. Så vi må nå ut til dem. Ja, absolutt. Og vi må være bevisste rundt det, for vi ser nå hadde PST en trusselvurdering for en drøy uke siden, hvor de jo i for seg var inne på mange viktige områder, men en av de bekymringene jeg la merke til, og som PST også løftet opp, var jo hvordan sosiale medier og spesielt kvinner ofte, men også i lokalpolitikken, altså hvordan man var bekymret for rekrutteringen til politiske partier, bekymret for hvordan den offentlige samtalen, men altså den samtalen da, som skjer på sosiale medier, og disse angrepene som stadig kommer der, sånn, hvordan det også påvirker eller støter ut, om du vil, rekruttering til organisasjoner, til politiske partier. Og det er, altså, det bekymrer meg også voldsomt, det at vi, for det er altså, denne trollingen som det snakkes om, liksom, hvordan den påvirker da, den som kanskje ønsker å ta på seg et verv, eller stille til et valg, eller påta seg en rolle. Og da blir angrepet av litt helt usynlige krefter som er der ute, og som går altså, til kraftig angrep på enkeltpersoner. Og du sitter der, kanskje alene, og har ikke da den sms'en som kommer sånn, i forhold til disse spørsmålene. Og det er også en del av, tenker jeg, det vi må være bevisste på. Hvordan møter vi denne type usynlige motstandere som du ikke kan møte i øyehøyde, som du ikke kan debattere med, som du ikke kan diskutere med fysisk over bordet eller få taket på den måten. Og så tenker jeg at det er litt med å holde samfunnsdebatten der den skal være, for de siste 10 årene så har man liksom fått mye debatter om debatten. Etter angrepet i Al-Noor-moskeen, så var det jo en ganske lang runde om håndhilsing, som jeg tenker kanskje ikke var det aller viktigste å diskutere rett etter at man hadde et angrep som kun ble stoppet av helt imot to besteforeldre, og egentlig kunne ha gått veldig mye verre. Og hvordan vi egentlig skal unngå at det hele tiden blir liksom, når 22. julekortet kommer da, så blir det jo en debatt om 22. julekortet, ikke om det vi egentlig ville diskutere. Og det er jo litt krevende. Men det tror jeg, altså hvis vi tenker om det, vi som har vært med siden 2011 da, i den debatten, er at da må vi på en måte markere at vi går videre, og det er det jeg sier at liksom, jeg tror det har vært en modning også. Jeg husker Kjersti Stenseng og jeg diskuterte, skal vi virkelig gjennomføre dette bokprosjektet? Det koster penger, skal vi bestille, skal vi gi et forlag oppdrag å gjøre det? Ja, vi gjør det. Altså det må skrives, det er noen sånne stykker som må legges på plass for å bearbeide dette. En ting er at du må bearbeide sorgen, og det har vi også vært opptatt av å støtte de som står i det, men som bevegelse, jeg pleide å si en stund at stille spørsmålet, kan sosialdemokratiet overleve et attentat?
altså en person kan bli drept, men kan en bevegelse også bli liksom dødelig såret. Mm. I hvert fall ta det på alvor og jobbe gjennom det og få litt tryggheten i det. Og så må vi på en måte si at ok, nå vi her, nå kan vi gå videre og være ikke bare en sånn ryggende kraft som oi, nå trakk vi, noen mente vi trakk 22. juli-kortet, da tar vi det ned. Nei, vi godtar ikke det mer. Nå vi på en måte på. Og det skjedde jo noe med denne Facebook-posten til Sylvi Listhaug da. Mm. Hvor hun jo fremmet en konspirasjonsteori om at Arbeiderpartiet var mer opptatt av terroristers sikkerhet enn nasjonens sikkerhet. Da var det jo noe som reiste seg og sa at det går ikke. Mm. Der streken satt. Og det tenker jeg at det var dramatisk på Stortinget, men det var riktig. Mm. Og vi må ikke holde tilbake igjen til å kunne si fra på det igjen, ikke minst nå. Mm. Helt enig. Mm. Nå vi straks innenfor landing, men jeg tenkte jeg skulle avslutte med at i AUF og i Arbeiderpartiet og i LO så er vi jo viktig at vi sier at det er et angrepp på hele arbeiderbevegelsen, for det var jo et angrepp på AUF-ere på sommerleir, på LO Ung sine medlemmer som var på sommerleir, på Arbeiderpartiet. Og vi har jo det her seminaret også fordi at vi har et 10-årsprosjekt mellom AUF, Arbeiderpartiet og LO som skal løfte det i hele bevegelsen vår. Mm. Og jeg tror det mange som kanskje sitter med litt synes det vanskelig å snakke om, som skjer på det her, som synes det tøft å skulle snakke om det på partimøter. Hvilke tanker eller råd har dere til dem? Jeg forstår jo at det kan være vanskelig å snakke om. Du er redd, punkt 1, du er redd for å kanskje støte noen. Du er kanskje redd for å glemme noe. Du er redd for å skape et feil inntrykk av en situasjon. Men jeg tror i likhet med veldig mange andre krevende, vanskelige spørsmål, så er jo nettopp det å snakke sammen, snakke med hverandre, sette ord på det man både føler og tenker, er ofte den beste måten å både bearbeide, men også å komme videre. Og vi skal komme videre, men vi skal ikke glemme. Vi skal ikke glemme, vi skal snakke om det. Og det skylder vi alle de 77 menneskene som mistet livet i denne terroraksjonen, både i regjeringskvartalet og på Utøya. Det er å snakke om det og aldri glemme, og hele tiden være opptatt av hvordan kan vi som bevegelse fortsette å ta disse viktige verdiene våre videre, inkludere alle i det flotte fellesskapet, det solidariske tankesettet, og det er kanskje det viktigste vi gjør, å bidra til å holde de verdiene som arbeiderbevegelsen kjempet fram for over 100 år siden og har båret fram til i dag, at det vil være kanskje den viktigste og beste måten å hedre alle disse 77 som mistet livet. Jeg er enig. Og så vil jeg legge til et ord til, og det er skolering. Altså i skolen, som du sier, det er inn i fagplanen, men også det arbeidet som dere driver, at det setter av et passe kapittel om det, om at dette er noe av det vi skal vite om når vi er med her. Det må ikke bli det ene tema, for det er akkurat på linje med det du sier, Astrid. Det er ikke ett oppgjøret, men det er ett tema vi må kunne. Vi må altså føye det til historien vår. Mm. Det var et kapittel vi skulle gjerne sluppet å føye til. Det har skjedd. Man måtte ta inn over seg 2. verdenskrigen i tiden etter krigen. Man må ta med seg 22. juli etter 22. juli, slik at unge mennesker har trygghet til å stå i det. Mm. Tusen takk, Jonas og Hans-Christian. Det synes jeg ble en veldig fin samtale, og en samtale jeg håper vi fortsetter, både her, men også ute i alle kommuneparti og fylkesparti. Det har vært en veldig viktig og fin dag, der vi både har diskutert ekstremisme, driveren bak det, og hvor vi skal fremover. Og jeg håper det er starten på mange samtaler om 22. juli rundt omkring i hele bevegelsen vår. For det neste året så skal vi markere 22. juli, og i resten av vårt liv så skal vi minne om hva som faktisk skjedde. Som en veldig fin avslutning så har vi fått Kjersti Stenseng, partisekretær. Vær så god, Kjersti. Da skal jeg få avslutte dette seminaret. Og da vil jeg starte med å takke. Takk til Tonje Brenna, takk til Terje Embeland, Katrine Torleifsson og Ali Esbati for gode og tankevekkende innlegg. Takk også til Jonas og Hans-Christian for veldig kloke betraktninger. Og takk til Astrid og AUF
som støtt står rakrygga, med kamplyst og med mot. Og skal lyfte debatten videre ihop med døkk. Og skal ta oppgjøret og tørjas og si fra. Verden blir på mange måter tøffere. Flere land i verden går i feil retning. Med større ulikhet, større uenigheter mellom folk, og ser demokratier under angrep. Og historien gjentar seg. Og står nok en gang overfor et oppgjør med høyreekstreme krefter. Med et forskrudd verdensbilde. Og ser at det blir laget fiendebilder til våre brødre og søstre verden over. Gjennom sosiale medier så kan oss alle sitte beskyttet bak en skjerm. Være rasende, kjefte og kritisere. Uten å måtte ta ansvar. Det kan oss ikke tillate lenger. Oss har ikke tid til å vente. Nordisk motstandsbevegelse marsjerer i våre gater. Sian skyver fremmedfrykt framfor seg. Det er organisasjoner som bryter ned kjerneverdien, som oss deler med de andre nordiske landene. Mens oss har brukt over 100 år på å bygge opp fellesskapet, så bærer de faner som fremmer hat og rasisme. Solidaritetskampen den er ikke lenger en kamp som oss kun kjemper utenfor våre landegrenser. Den har kommet hit, hemmet, og den har vært her lenge. På et øyeblikk ble Benjamin Hermansson drept. Og på et øyeblikk ble Johanne fra Bærum drept. For si hudfarge. På et øyeblikk ble et sommerparadis til ei slagmark. Og på et øyeblikk ble 77 menneskeliv rivet bort fra verden. Det tar kun et øyeblikk å snu livet rundt. Et øyeblikk på å gå fra tanke til handling. Fra ideologi til terror. Et øyeblikk vil aldri bringe liv at denne. Et øyeblikk har ikke kraft nok til å bryte ned ekstreme holdninger. Det vil kreve tid. Og til oss vil det kreve et helt liv i kamp. Oss er klare. Oss aksepterer ikke konspirasjoner. Oss aksepterer ikke holdninger som forvitrer vårt fellesskap. Oss aksepterer ikke ekstreme nettverk. Det er 10 år siden 22. juli 2011. Og det året oss er inne i nå, så samles oss på årsmøter i partiet, på landsmøte, til debatter, på digitale flater. Og samles for å utvikle politikken som skal bryte ned de ekstreme strukturene. De strukturene som bygger grunnmur for hat og rasisme, og som legitimerer terror. Vi skal samles for å bygge en robust organisasjon, som sikrer sterke fellesskap, som forebygger utenforskap, og som plukker opp strømningene i samfunnet. Kjære partikamerater, 10 år etter 22. juli, så skal oss i fellesskap, ihop med våre aller viktigste samarbeidspartnere, AUF og LO, gjøre et kraftløft mot hat og ekstremisme. Og skal minnes alle dem som oss så sårt savner, fra den regntunge sommerdagen i 2011. Og skal si navnet deres høyt, og hedre livet de levde. Og skal utvikle politikk som verner om den verden og de verdiene de ble drept for å tro på og for å kjempe for. Sosialdemokratisk politikk, ja, det er et våpen mot høyreekstremisme på frammarsj. Og takk til alle dere som har fulgt med her på dette seminaret i kveld.
for at dere vil bidra i arbeidet med å bekjempe ekstremisme og rasisme i året som kommer. I fellesskap skal oss ta oppgjøret.